Du har kanskje hørt at for å lage sushi må man ta en 6 års utdanning, men du må jo ikke det. Alle kan lage kjempegod sushi hjemme, og det enklere enn man skulle tro. På Godfisk finner du både triksene og oppskriftene for å lykkes. Du får det til!